Hallo, og velkommen til en ny oppdatering her fra Færøyene. Og i dag skal jeg ut i naturen for å ta noen bilder, filme litt og se hva færøysk natur har å by på. Jeg har allerede vært ute og tatt noen bilder og filmet litt fra før av, men det er så mye å få med seg her borte på Færøyene, så hvis du er interessert i å få med deg litt færøysk natur, så er det bare å følge med, for her kommer det noen fantastiske bilder av det som Færøyene har å by på. Ja, jeg har jo drevet og sett på de klippene her, og synes at de klippene der nede virker veldig interessante, for høyden omtrent ned til vannet her er ca. 40 meter, tipper jeg. Så den lille klippa du ser der nede, tipper jeg er sånn ca. 15-20 meter, så det er brukbare høyder her. Så få høre litt rundt og se om det kan bli aktuelt med noe klippehopping til sommeren. Det synes jeg i hvert fall høres veldig spennende ut. Da har dere fått sett flere bilder av natur her på Færøyene, og jeg har enda ikke fått filmet halvparten av det som er å filme. Så det er mulig det kommer en oppdatering og en film til om naturen her fra Runavik. Om det skal være interessant, så håper jeg dere har satt pris på de bildene dere har fått se fra naturen her nå. Så snakkes vi senere, så tror jeg vi setter en stopper for den videosnutten her for denne gang. Ciao!